Petter! Borgermester! Petter, borgermester? Hei, vent litt nå! Jeg kan ikke noe borgermestering! Slapp av, Petter! Vi hjelper deg, vi to! Vær klar for hilsing når som helst! Rett deg opp, din late hest! Talene, de har du her! Hjelpe damer her og der! Flotte møter, så formelle! Kokkevinner eller melle! Kle deg snett! Visst still! Ikke sånn! Og alltid smil! Si oss! Du er borgermester! Bli med og spill på lag! Pass på byen, du er borgermester for en dag! Tapp på skjermene deres for flere videoer, og bli med på Disney Junior for å se alle favorittseriene deres!